Vi ska se om vi får tekniken med oss, för som ni förstår så får vi med oss Jannike Veden på Skype. Och det är det som då sker. Det är därför som vi har alla de här ändringarna. Ska vi se om vi kan möjligtvis få med oss. Ja, det ser det blir så videon klickar när jag ska byta video. Ja. Så det är ju inte så bra. Nej. För Vänstre i 4 perioder på Stortinget och varit justitieminister och du var justitieminister och en minister till. Just det, samfärdsel var det. Han visade vackert. Och nu för tiden är bypolitiker, rätt och slätt, för bystyret i Oslo. Och har ju då en historia att förtälla. Alla människorna som vi har med oss upp i panelet idag har på ett eller annat sätt levt med en angst. Och dina dörrar är inget undantag. Jag har med mig den som jag absolut inte känner alls. Det är Lars-Erik Backen. Välkommen. Lars-Erik, du får sitta där bredvid och Lina. Och jag ska presentera dig, men jag tänker att du ska få lov att presentera dig själv. Men vi väntar bitterligt gärna. Det enda jag vet med dig är att du är bilsäljare. Så då vet du det. Svensk artist och låtskrivare skulle ha varit här, men det är Gunstein istället som kommer och tar platsen till Peter Hallström. Gunstein, som vi har, och tusen tack för, oj nu ska jag flytta mig. Tusen tack för en härlig konsert och för att du körde massa låtar i tillägg här. Det var jättebra. Alldeles utmärkt. Tack så mycket för det. Och så rapparen, författaren, filmmusikern Aslak Kappberg. Välkommen. Aslak som också då har, förutom allt det där andra han har gjort, så har han också en nätsidan som heter panik.no. Och så är det ju då Jannike Veden, som jag tror vi inte har med oss. Vi håller på att jobba. Ni jobbar. Vi jobbar då. Ni jobbar med det. Ska vi börja med att presentera er själva lite grann? Hallå. Det låter som det är musik bakom oss här. Hej Jannike. Nej. Hallå Jannike. Välkommen. Nu tror jag att du ser oss och vi ser dig. Hej. Yes. Då så. Vi går vidare till dig då. Ja. Vi ser både dig och oss själva nämligen, så det är ja, väldigt hyggligt. Ja. Jag ser inte att du har ringt mig en gång, men det är grej. Men du, hör du oss? Och det är kanske det viktigaste. Jag hör dig. Ja. Lars-Erik, jag ska bara förtälla för dig Jannike att här uppe så sitter bilsäljare Lars-Erik Backen. Här sitter Odina Durum från Vänstre. Ja, du känner ju honom. Och Gunstein, som inte hur skulle du efternamn på just nu? Drugedal var det. Som är artist och som har just uppträtt för oss. Och så Asra Kappberg som är rapparen i Clowner i kamp och så vidare. Asak. Ja, du känner. Och så är du där bak. Vi ser dig i alla fall. Ja. Lars-Erik Backen, kan inte jag få en presentation av dig först? Kan du ta mikrofon? Fortell vem du är. Jag heter Lars-Erik Backen, är 47 år. Kommer från Kristiansand, eller i bygd utenfor her. Har jobbat med bilsalg i... Ska jeg høre? Jeg har jobbet med bilsalg i 7-8 år. Angst har jeg hatt siden jeg var ganske ung, liten. Og det jobber eller prøver å jobbe med hver dag, og det skal få en historie senere. Veldig bra. Jannike, jeg skjønner at dette er litt rart for deg. Men kan du kanskje litt grann fortelle
Vad, för du är ju den kanske framför alla som sitter här i panelet som har givit detta med angst ett ansikte. Och nu är du det dominerande ansiktet här i salen, den saken är helt klar. Ja, du är väldigt stor, väldigt vacker. God kväll, hur har du det först och främst? Nej, först och främst så må jag beklaga att jag inte sitter där sammen med dere. Och det är ju för att jag har det som jag har det akkurat nu. Så jag klarte dessvärre inte att komma med från Oslo till Kristiansand, för i perioder så är angsten min lite slemmare än i andra perioder. Och akkurat nu är den väldigt slem. Inte akkurat nu, men den sista uken har den varit väldigt slem. Mm. Vi har ju sett dig, vilket många utav oss i alla fall, i YouTube-klippet och när du får ett angstanfall på direkten i TV2 på frukost-tv där. Är det lite slik du har det nu? Inte akkurat nu. Nej. Men det som skedde på God morgon Norge är det som skjedde mig flera gånger om dagen till tider då. Att det skjedde da jeg var på God morgen Norge var hverken planlagt eller ønsket, sånn som angsten er. Den er sjelden planlagt, og den er aldri ønsket. Og når dagene blir fulgt av mange sånne etter hverandre, så blir i hvert fall jeg veldig sliten. Og så blir jeg så tøyset at jeg ikke tør å føre bil, spesielt ikke alene. Mm. Hvorfor ikke det? Det jeg liker ikke å bruke ordene panikk, og jeg liker ikke egentlig ordet angst i det hele tatt, fordi i det jeg får den fysiske sensasjonen som angst gir, så vet jeg hva det er. Jeg forholder meg helt rolig til det, men jeg tenker at dette her er ikke noe ordentlig. Og så er det ubehaget som dukker opp i det jeg sitter i, som er ekstra ubehagelig det jeg kjører bil, fordi en av tingene er jo at pulsen øker og hendene blir klamme, så ratt er litt ekkelt å holde i. Men jeg har i tillegg det problemet at jeg puster så dårlig at jeg blir svimmel og får sånn tunnelsyn. Og da er det jo hverken trygt for meg eller andre bilister, føler i hvert fall jeg, å være rundt meg og bilen. Mm. Så når du kjenner det, da stopper du bilen? Ja. Har du hänt att du har varit långt borta och varit tvungen att bara stoppa bilen och gå ut och? Ja, inte långt borta, men jag har väldigt stora problem med operatunneln i Oslo för den är så lång. Och den har jag kört i alene på snart ett år. Men jeg har måttet stoppe bilen og kjøre til siden og tenke at nå må jeg ta dette her etappevis. Men jeg har vært veldig, veldig dårlig til å kjøre bil i den hele tatt alene. Jannika, jeg måtte bare fråge deg. Når forstod du at det var angst du hadde? Og at du ikke bare var galen? Altså. Nå er det sånn at jeg begynte som 9 år gammel unge og tenkte at jeg syntes det var veldig ubehagelig å legge meg om kvelden. Og jeg visste ikke helt hvordan jeg skulle forklare mamma hvorfor jeg ikke ville gå og legge meg, så jeg sa at jeg er veldig redd for å kaste opp. Og så sa mamma, som er tysk og veldig streng, du kaster ikke opp! Du hör inte reaktionerna, men det är väldigt goda reaktioner på dig. Jag ska bara säga det. Folk skrattar, ja. Och mor min heter i tillägg Puppi Mensen, så... Jätter att du aldrig sa vad din mamma hette på skolan. Nej. Okej, förlåt. Mange vil jo skylde på at jeg har angst bare fordi jeg er oppe som en tysk sint mor som heter Puppi Mensen. At jeg er grunn god nok til å tro du skal spy. Men som barn og videre som voksen, hvor angsten da har fulgt meg gjennom oppvekst og voksenliv, så har jeg jo funnet ut at
Det har jeg også forklart for regjering, for regjeringen på et tidspunkt da de hadde den dagen sin rett før sommeren om inkludering. Det er at den enkleste måten å fortelle et menneske som aldri har opplevd det å ha et uforklarlig ubehag inni seg, er å sammenligne det med de tre siste minuttene før du må kaste opp. I det du har omgangssyke, i det du tenker bare oi, sånn, nå tar kroppen over. Jeg klarer ikke å holde det tilbake lenger. Jeg må løpe til toalettet. Mm. Jeg føler at det er en forenklet variant av et angstanfall. Mm. Og jeg velger å kaste opp en angst. Du er 9 år og dette skjer med dig. Ja, nu koncentrerar jag mig lite grann om dig, Annika, och det anledningen till det är att jag vet inte hur länge tekniken håller. Så jag måste bara passa på att ha dig med så länge just nu. Så ska jag släppa till resten av panelen alldeles strax. Men du är 9 år och har dessa angstanfall. Vad sker med dig? Alltså vem är det som uppdagar det? Ja, hur lång tid tar det? Jeg blir sendt, jeg var veldig sånn et lite hissig barn som syntes at kanskje at autoritetspersoner kunne provosere meg litt. Så jeg ble sendt til en sånn skolepsykolog allerede første året på ungdomsskolen. Hun syntes jeg var skikkelig teit, for hun var sånn, ja. Og bare ville at jeg skulle prate, og så satt jeg med en tegning, og så tegner man sånn som man gjorde da man var 13 år gammel jente, og det var sånn, hvorfor gråter figuren på bildet, Annika? Og jeg husker at jeg syntes det var så ubehagelig, det var så dumme spørsmål, og så jeg ville ikke gå til henne. Jeg fikk også, altså jeg er født med kronisk bronkitt, min mor røyker, min far røykte mye uro i barndommen, uten at jeg skal gå inn på det. Men uro i hjemmet tror jeg også fører til uro i en barnekropp. Dessverre så har ikke den uroen sluppet meg, selv om jeg nå er den som er den voksne. Mm. Men det kommer et tidspunkt når du forstår hva det er. Eller du får en diagnose, eller? Ja, jeg tror ikke jeg forstod hva som feilte meg annet enn at jeg var redd for å kaste opp før jeg var gravid med min første sønn og fikk et migreneanfall. Som jeg aldri hadde hatt før, og migrene når du aldri har hatt det før er jo griseskummelt, fordi du tror alvorlig at noen har skutt deg i hodet, og du bare blør ikke. Så jeg endte på legevakten fordi jeg hadde kastet opp, fordi jeg hadde tatt paralgin fort. Jeg visste ikke at jeg var gravid da. Og så merket jeg at angsten min for oppkast plutselig dreide seg veldig om angst for, eller altså redsel da, som jeg kalte det, for å få migrene. Så det var alltid et eller annet jeg skulle knanke ting på for å forklare egentlig en uforklarlig ting inni meg. Inntil jeg til slutt søkte hjelp og fikk beskjed om at jeg led av det som heter generalisert angstlidelse. Og da er du, hvor gammel er du da? Oi, da tror jeg er over 30 år. Jeg har fått høre hele tiden at jeg er sånn, du er så redd for så mye, og du er så rar innimellom, og det som er at jeg kan. For eksempel da jeg er på jentetur da, så har vi leid en hytte, og så kan jeg gå inn i et rom, og så tenker jeg bare, her får ikke jeg sove, for jeg får bare sånn ubehag. Og at det sikkert er da et ubehag, fordi jeg er langt hjemmefra, jeg har ikke kontroll over hva som skal skje de neste dagene. Jeg har aldri tenkt at det har en forklaring i noen diagnose, og egentlig liker jeg ikke diagnoser i det hele tatt. Men jeg har i hvert fall forstått, og blitt bedre forstått av andre ved å fortelle dem hvilket ubehag som oppstår i meg i forskjellige situasjoner som jeg aldri til dags dato klarer å si hva som er hva, eller når det vil komme, for det kan komme
i den hyggeligste anledning, og det kan komme når jeg får beskjed om at det har skjedd noe fælt. Den bara du är där i den. Men betyder den diagnosen för dig, betyder den att femåringen ramlar ner för dig, skönte du bättre eller alltså var det något bra med att få en diagnosen? Det är inte så väldigt okej att få en diagnos som bara säger nej, men du går bara och bekymrar dig för mycket. För jag skönte inte vad jag skulle med den diagnosen en gång. Og jeg gikk 6 år til en fin fyr som heter Bjørn. Det jeg følte var feil med hvordan behandlingen foregikk, er at jeg føler at folk som har samme utfordringer som meg, ofte blir tatt for å være redd for å dø. Det er sånn, ja, men du, det er redsen for døden, ikke sant? Og den klarer jeg fortsatt ikke å relatere til. For på meg så er det redsen for ubehaget som er fæl. Altså, alle skal dø. Jeg vet at jeg skal ikke tulle med dødsangst eller si at det ikke er sånn for noen. Men for meg så har jeg et bilde om at vi er her på jorda for at vi til slutt skal dø. Så det må jeg bare finne meg i. Men det er ubehaget på vei til døden som skremmer meg, og ikke noe annet. Og derfor har jeg latt meg irritere litt av behandlingsmetoder som er blitt gjort i forhold til det at du skal bli spurt om, ja, men hva er det verste som kan skje da? Hva er det verste som kan skje? Inntil jeg føler at det forventede svaret er døden. Men det er ikke det. Det verste som kan skje er å være i det anfallet. The only thing we have to fear is fear itself. Vet inte det alltså. Ja. Men nu ska du få lov att vila lite grann, Henrike, så ska vi släppa till de andra i panelet. Men per idag, alltså, finns det någonting du kan göra åt din angst? Finns det behandling för dig? Att det är så fælt att säga det. Jeg vil ikke si nei, fordi jeg er opptatt av grunnen til at jeg velger å være så åpen som jeg er at jeg ønsker at folk skal begynne å tenke at kanskje jeg bare må finne en måte å leve med dette på, fordi nå har jeg prøvd så og så mye, fordi mitt håp med å søke hjelp utad, jeg har søkt ut i alt fra anerkjennelse på jobber jeg gjør til ja, bare man tjener så mye penger, eller så lite penger, eller bare jeg holder meg såpass sterk. Jeg har liksom tenkt at noe der ute skal stilne min indre, altså nå blir det veldig klisjé, men min indre storm da. Det er jeg ikke så sikker på at kan skje på min del. Så jeg prøver å finne heller en måte å og tenke at sånn har jeg det, og sånn kommer jeg kanskje til å ha det til jeg dør, eller så går det over i morgen. Vi får se. Takk snøla, Henrike. En applaus. Hoppas at du går det. Då, kära dere, det var mycket här som ni kände igen er i kanske. Alltså, du får sätta dig längre fram, för annars så skygger jag för dig. Jo, det är bra. Ska vi börja? Och Dina, vi börjar med dig. Därför att du uppdagat din angst också väldigt tidigt, eller? Ja, jag kände inte vad det var. Det var sådana prickningar och rare förnemmelser. Men det var på ett tidspunkt i Norge där det var bara att gå rätt in till en psykiater, i hvert fall i Trondheim. Så Trøndelagspsykiatrien fortalte meg hva det var fort. Og de fortalte meg at det var en angstneurose. På veien så var jeg innom en neurolog i Oslo, og han ville gi meg elektrosjokk. Han forlot det. Jeg tenkte at mange rare kvakksalvere i denne verden, tenkte jeg. Så ja, det var tidlig. Og senere har jeg hatt, fordi jeg kom innenfor i systemet tidlig, på et tidspunkt, jeg vil si, ut fra senere erfaring i mitt liv, at det ikke alltid har vært like lett for mange mennesker å få tak i noen. Så er det slik at er du på innsiden av et norsk system, så er du på innsiden.
Og så har jeg bare holdt tak i det systemet, både i Trondheim gjennom 70-tallet og i Oslo fra 80-tallet og et stykke ut på 90-tallet. Og da han psykiateren hadde fulgt i Oslo i 30 år, sluttet på grunn av høy alder, så snublet jeg over en psykiater som hadde hatt han som mentor. Flaks da. Så det var ganske voldsomt til tider, og det er først når jeg sitter og hører på Jannicke her, at det slår meg at jeg må ha hatt noe som 7-åring, altså ikke gå inn på detaljene, som skolebarn i Oslo, hvor jeg må ha hatt noe som har vært en panikkangst, men jeg har ikke skjønt det, og ingen andre skjønte det. Og jeg hatt det som 12-åring på en ferie i Sogn og Fjordane i Hafslo, som var en sånn, som du får hvis du lever i en eller annen religiøs spenning i hodet ditt. Så han var ganske plagsomt, veldig plagsomt, som har plaget meg mange år etterpå, og som jeg har brukt mange tiår på å legge bak meg. Og så slår dette inn da det vi nå snakker, som jeg nå snakker om som 21-åring. Det blir sikkert utløst at du er ung og intens og holder på med mye, og du... Hallo? Jag vet inte, ta den andra mikrofonen då. Ja, det är säkert... Ja, ja. Där bytte vi. Du har mikrofonen alltså? Nej, alltså, jag har ett gott förhåll till mikrofoner. Jag vet när det inte fungerar. Jag vet inte. Nej, alltså, så är det... Det har väl med att jobba väldigt mycket och intensivt, och så kan det smälla av den grunden. Men har du... Är du bedre idag? Nej, jag vet vad angst är. Det är en naturlig del av livet mitt. Det är i grunden psyken min och kroppen min sin varsel om att nå ro ned. Och det har tagit några år då att förstå det. Och så har jag aldrig mött någon psykiater som har lyst att grava i fortiden min, och det syns jag är fint. Har det hjälpt? Nej, alltså hvis du börjar med det så vet du hur det ender. Så de har aldrig varit upptagna av att vi är här och nu. Alle sammen, uten unntak, enten de nå er helt psykiater eller psykolog. Så gjennom det da, så har jeg vel klart å finne en bedre balanse mellom følelser. Fordi, ikke sant, jeg er utstyrt med et veldig godt hode. Så jeg brukte hodet da for å arbeide meg gjennom ting. Jeg er kognitiv veldig sterk. Og jeg brukte det da for å jobbe meg gjennom ting, og så har jeg hatt flinke folk som har fortalt meg hvordan jeg kunne gjøre det. Men det har i perioder vært voldsomt, altså i mitt tilfelle har det artet seg som hyperventilasjon og massevis anfall som til forveksling ligner på hjerteinfarkt. Du tror at du skal dø? Nei, det, du får den panikken som ligger når noe setter seg på skuldrene dine, klemmer over brystet, og du puster vilt. Og det har jeg hatt noen ganger. Jeg skal ikke gå i detaljer på det, men jeg har avbrutt reiser, opptrådt lege, og jeg har klart meg. Du har varit minister 2 gånger i Norge, och du har suttit 4 stortingsperioder, och du har haft den här angstlidelsen. Ja, det är korrekt. Men och jag var en period i de 10 åren jag jobbade i Kirkens Bymisjon i Oslo, som var väldigt bra år för att säga det. Så gick jag en period till en psykiater 2 gånger i veckan. Men jag har aldrig varit sjukmält då för den angstneurosen min sedan de 3 veckorna jag var på 60-talet. Og det er jo svart humor da. Jeg blir jo selvfølgelig tillitsvalgt da på denne avdelingen. Men vi lar det ligge. Jeg har vært heldig. Jeg har truffet et norsk helsesystem som har vært veldig bra. Jeg skjønte ikke alltid det samtidig, men i ettertid så skjønner jeg hvor bra det har vært. Og livet har lært meg hvor vanskelig det har vært for mange mennesker å få den hjelpen som de trenger. Altså hvordan mange rett og slett sliter med det. Og fordi jeg har vært så privilegiert selv da, og fått hjelp, så har jeg sett det som en forpliktelse der jeg kunne gjøre noe, og prøve å gjøre den forskjellen. Skal jeg avrunde, så må jeg si at jeg tror nok at den religiøse forestillingen jeg hadde som 12-åring har plaget meg mer enn jeg liker. Det handler om å frita seg fra klassisk norsk konservativ kristendom, som setter seg på skuldrene dine, og likevel beholder din barnetro. Det har jeg gjort. Så jeg er fortsatt medlem av Norske Kirke, og jeg er valgt i den Norske Kirke styrende organer av Åpen Folkekirke i Oslo. Det tok mange år før jeg skjønte at lesbiske og homofile var en del av folket. Da jeg skjønte det, så var det helt naturlig at de var en del av folket overalt. For å si det sånn. Og så heldigvis for meg da,
så har ikke disse religiøse tingene som jeg har slett med en stund ødelagt min tro. Og det er jeg personlig veldig takknemlig for. Så er det ikke alltid at man snakker om tro, man skal helst springe rundt på telt på Sørlandet eller være æresmedlem i KrF. Det er ingen av delene. Jeg er en normal norsk borger som har et barnslig forhold til min tro. Og jeg er glad for det. Og jeg valgte å ta opp det trosaspektet, for jeg vet at en del mennesker av forskjellige grunner sliter med det. Og derfor synes jeg det var viktig å sette ord på det. Tusen takk, og det er en av dere. Lars-Erik Backen. Ja. Vi känner Vicka. Vi vet bara, vi vet att du är bilsäljer och att du har en historia att fortälla. Ja. Vi vill gärna få lov att höra den. Ja. Noe av det samme som hun, Jannicke der, som nyåring, så husker jeg skulle gå og legge meg, eller min mor skulle legge meg der hjemme. Og så plutselig begynte beinene å skjelve. Sånn skikkelig, jeg skjønte jo ikke hva det var. Mamma sa da, det er ikke noe farlig. Og dette skjedde mange kvelder. Det var egentlig aldri noen sånn situasjon som gjorde, eller det var ingenting som skulle gjøre at det skulle skje, men det skjedde. Når jeg ble eldre, når jeg var 16, 17, 18 år, så var jeg ute og gikk, kan jeg huske. Og da fikk jeg en sånn synsforstyrrelse foran meg med sånn masse, jeg så ikke klart. Og da var jeg jo 110% sikker på at jeg hadde fått et slag, hjerneslag. Ringte da til, eller fikk tag i den legen som jeg hadde på den tiden. Det ble nok aldri tatt tag i, hverken når jeg er litt tilbake igjen, når jeg var liten da, det ble nok aldri tatt tag i de tingene der, hverken på skole eller på, for det var nok mange ting som kunne gjort at jeg burde ha vært hos både psykolog og diverse andre ting før da. Men i hvert fall så kom jeg til lege da, og det ble konstatert at jeg hadde ikke noe slag. Og ikke hjertumør? Nei, ingenting til noe heller. Men det er noe sånn lavt at en lege stoler jo ikke på. Så han tar feil. Så jeg har jo hatt, sannsynligvis har jeg hatt, jeg tror jo den dag i dag at det er noe galt oppe i hodet mitt. For jeg får jo denne synsforstyrrelsen med jevn mellomrom. Med mange, mange andre ting da, som jeg får i tillegg til det. Jeg kan gjerne, de skjelvingene i beina, de fikk jeg tilbake for 2-3 år siden. Da skjønte jeg hvor de kom. Det var en jobbsituasjon som var tøff. Og da gikk det opp for meg etter så mange år at, ok, dette er jo noe annet til å være innbildning. Altså, jeg satt beina bare, de gikk av seg selv. Du sitter jo i en situasjon nu som ju kan vara ganska stressande. Hvordan føler du i dig nu? Nej, jag känner lite på det, för jag är inte väldigt glad i akkurat det som och sitter sånn som jag gör nu. Men det är en del av min, jag måste utfordra mig själv. Därför så svarte jag ja till att med på detta. Fordi att det är viktigt för mig också, inte. Det är viktigt för mig att kunna göra ting som är obehagliga. Och utfordrar dig själv. Ja, utfordrar man själv, ja. Men du är i full jobb och klarar av den här angsten på en måte, eller? Jag är inte i full jobb, men det är inte angsten som gör att jag inte är i full jobb. Jag fick en yrkesskada i 2012, kort historia där, som gjorde att jag måste byta yrke. Då blev det bilsalg som falt, och det har jag hållit på med. Så jag jobbar 40% och så är 60% ufor. Men angsten min gjør ikke at jeg ikke kan være jobb. Det gjør han ikke. Men til tider så kan det være utfordrende. Jeg har for et års tid siden så fikk jeg et angstanfall sammen med en kunde. Skulle selge en bil. Begynte plutselig å få en sånn synsforstyr, så han ikke klart. Var nødt til å ta meg sammen. Jeg klarte å selge bil, men jeg klarte ikke å skrive kontrakter, og jeg kunne ikke si det og sitere han at «Hoi, jeg har fått et angstanfall». Så det gikk jo. Det gikk det også. Men jeg har, i dag så har jeg en god lege som jeg kan snakke med, og som har gjort meg veldig på veien. Men nu har du fått et ansikte, så om vi nu skal kjøpe bil av deg, og du börjar, så vet vi. Ja. Er du en bra säljare? Jeg håper det. Veldig, veldig bra. Håper det. Har du fått noen hjelp?
Jeg har fått masse hjelp. Jeg har, som voksen, så har jeg gått psykolog, jeg har gått psykiater. Men jeg jo sånn at jeg godtar ikke hva de sier. Jeg har godtatt at jeg har en angstlidelse. Nå i dag så går jeg ikke til noe behandling. Jeg går til fastlegen min som sitter her i salen i kveld. Sånn at han har hjulpet meg med de verste tingene. Men det er jo klart at å være lege fra meg til tid kan jo sikkert være litt utfordrende, for jeg maser veldig. Har jeg vært oppe hos han, så kan jeg gjerne måle blodtrykk tidligere, så målte det kanskje 45 ganger i måneden. Jeg tror ikke overdrive en gang. Og hun tror ikke hvis det var, nei, men det er ikke farlig, sa han. Nei, men det kan jo være farlig. Precis. Det var ikke farlig nå, men om 10 minutter. Ja, ja. Men det er, precis, men du, den hjälpen som du har fått är, vad är det? Att någon har... Jag har gått i samtal till henne, några av det samma som hon sa, att du får liksom en sån där, ja, du har angst. Ja, vad är angst för något? Så har jag liksom hört på de förklaringarna där och tänkt att okej, det är säkert något i detta. Jag gick länge hos psykologer. Fick säkert kämpighet, men jag skönte det, alltså jag skönte inte det där och då. Jag måste på en måte godta det själv. Och när jag godtog själv att jag hade eller hade har angst, så är det mycket lättare att leva med. Men det är utmaning varje dag. Ja. Det. Har du många angstanfall, så har du angstanfall varje dag? Nej, jag har inte. Det är väldigt sjeldne för angstanfall, alltså det när jag får de där prickningarna. Ja. Är mer sån att jag kan för exempel finna på att idag har jag högt blodtryck. Något mer ringer fastlegen. För jag kan ju inte få slag. Nej. Det är farligt. Och då ringer jag upp till fastlegen och får en akuttime väldigt fort. Kom upp. Och så har jag ju inte bara blodtryck, men 50 andra frågor. Men när du säger det här så tänker jag så här, du vet ju själv att du tullar på något sätt, eller? Det är det jag gör. För där och då så är det. Där och då är det är verkligheten för mig. Ja. Som jag kan ta nämna ett exempel. Igår fick dottern min spysyke igår. Och då är det sån att då får jag, alltså när hon började spy, så hade jag okej, det är därför att jag var dålig igår. Jag har inte spytt än. Jeg laven sykdom. Ja. Det er akkurat som hvis jeg får vondt i høyet, det er jo kreft. Jeg unnlater ikke å gå til legen. Jeg går til legen sikkert alt for mye. Ja. Takk så mye, Lars-Erik. Det här blir ju väldigt mycket en förtelling, det må ju bli det. Era förtellingar som gör så att ni känner igen er i varandra. Men jag har ett litet spörsmål sådär innan du får förtälla din historia, Gunstein. Och det är, finns det en klar forskel mellan det att vara rädd och det att ha angst? Ja. Ja, jeg vil jo si det, at angst er noe annet enn å være redd. Ja. Jeg synes det er greier å være redd enn å ha angst. For du er både redd og har angst. Ja, altså, jeg er ikke så veldig redd for mange ting, men angst, det er jeg plaget med, altså. Det er en samboer, egentlig, som jeg har hatt siden jeg var 16 år. Og det er en utrivelig samboer. Jeg har prøvd å finne ut av det, hva det kom av. At jeg som 16-åring fikk da et utslag av angst. Og det for meg så er det knyttet til et overgrep som jeg opplevde som 15-åring av en pastor. Da fikk jeg et ufriskt forhold til kroppen min. Og når man er 15 år og opplever slikt, så er det veldig ugreit. Og etter det så har jeg måttet kjempe med den angsten min. Den er der. Ikke nå så mye som før, men på sitt verste så var det ille. Jeg husker jeg var med på kirkemusikkuka her i Kristiansand i 86. Med Bjarne Sløgedal og domkor alle sammen, og sto og sang med 50 milligram valium i kroppen. Det er en ganske stor dose.
Så jeg husker ikke hva jeg sa. Husker at jeg var det bare. Så... men altså, jeg har prøvd masse medikamenter og terapitimer. Men det som er det beste for meg, har vært nå i mange år, det har vært gode venner, gode samtaler, og ikke minst humor. Det er medisinen min. Det som jeg også, altså, dere omtaler jo eran angst med en viss humor. Jannike også, med, det är massa latter i den fortellingen, att den betyder mycket. Ja. Ja, vi sitter och ser här på oss som sitter här. Och, ja, vi ser dig hela tiden, ja, Jannike, så det är alltså, jag är sikker på att hvis vi spør nå, är det som ser på oss att vi har angst? Ikke en kjeft vil jeg si det, at vi er ingen som ser det på oss. Nei. Og det er det som er det plagsomme ofte med å ha angst, at folk ser det ikke. Vi kan klare jobben vår, vi kan klare rollen vår, og kan bli veldig gode på det til og med. Og derfor så sa en psykiater til meg når jeg kom med det, at han, ja, når man ser deg på plattformen, skulle man ikke tro at du har sånne problemer. Nei, nettopp. Jeg kunne rollen min. Spilte jo som bare det. Mm. Når ikke en gammel psykiater så det, hvem ser det da? Men Gunsten, du setter jo en veldig klar årsak til din angst. Hjelper det? Er det någonting som du hela tiden har tänkt att där ligger starten, där ligger orsaken? Nej, det ska jag lova dig att det har tagit mig lång tid att löste upp i det alltså. Jag har prövat alla möjliga orsaker. Och men jag har landat på denna förklaringen, den enaste förnuftiga förklaringen för mig alltså. Hjälper det dig att ha den förklaringen? Ja, det gör det. Och jag vill säga, jag följer att efter att jag blev klar över det, så har angsten mistat en del av sin kraft för mig. Den är i färd med att bränna ut. Och det är fina saker alltså. För jag tänkte på det som Adina pratade om, och också Jannike lite grann pratade om, att det är en del trubbel som ligger här bakom. Och Adina säger att han vill helst inte ner i det trubblet. Men du är där. Du, för dig hjälper det. Jag har valt att vara öppen på detta och i media och mycket forskjelligt. Och det har gjort mig list. För jag vet att hvis jag fortæller om detta, så är det en och annan och kanske flera som upplever att ja, du verden så bra det var att en strykvän som ser ut och fixa det han driver med, är ju sliter med det samma som jag. Så jag har fått många goda reaktioner tillbaka, så öppenhet har varit viktigt för mig. Och det är det. Men det kan hända ska sluta och fortælle om detta snart. Det kan hända. Jag blir en gammal man, så kan hända det. Jag måste snart ge mig med det. Men inntil nå så har det varit meningsfullt att vara öppen på det. Tack så mycket, Gunsten. Aslak, du är ju, alla vi som sitter här i panelen, och Jannike också, är ju väldigt människor som är i rampljuset. Inte du så mycket, men du är ju jammen i rampljuset nu, Lars-Erik. Och du är i rampljuset. Jag vill gärna höra din angsthistoria, men det att vara i rampljuset, är det bra eller dåligt, eller alltså, vad gör det med den här angsten? I mitt tillfälle så tror jag inte det har något med det att göra, för att vara ärlig. Den som är positivt med det för mig är att jag nu kan bruka det att jag är ett känt namn till att kunna fortälla att det finns hopp. För det passet jo nesten litt bra at jeg var sist i rekke her nå, fordi jeg håper det kan bli en liten sånn happy ending, det jeg skal fortelle. For jeg, som de andre, begynte veldig tidlig, alltid vært redd. Altid hatt masse angst, 1000 fobier. Hele vinteren var jeg deprimert fordi det var mørkredd, og det syntes jeg var spøkelser overalt, og alt var kjipt. Og når sommeren kom og det endelig ble lyst, så var jeg livredd for hoggorm, og altså, det var alltid noe å være redd for.
Det var hele barndommen min. Det var en naturlig del. Jeg gruet meg til hytteturer, gruet meg til å gå på Tivoli fordi jeg hadde høyt skrekk. Alt gruet meg til alt. Men så fikk jeg panikkangst. Det var i starten av 20-årene, og det var det som var ordentlig ille. Det å ha masse småangster er kjipt, og det forringer livskvaliteten din. Men det å ha panikkangst er grusomt. Det var 1,5 år i ordentlig mørke, og jeg vurderte å slutte å turnere. Jeg begynte å si nei til oppdrag, og jeg ble han kjipe fyren, gikk ikke ut. Sluttet å drikke kaffe, sluttet å drikke øl, ikke sant? Var redd for å være fyllesjuk, for å få hjertebank, redd for å drikke kaffe og få hjertebank, sånne ting som kunne sette i gang panikkangsten min. Helt tilfeldig så kom jeg i kontakt med en psykiater som var ekspert på panikkangst, og han ringte meg og sa ja, du har panikkangst, og blablabla. Så sa jeg, nei, har jeg det? Jeg hadde ikke hørt ordet før. Panikkangst, hadde jeg aldri hørt det før. Nei, jeg vet ikke om det er det, sa jeg, men ok. Så kom jeg opp til Rolf, som han het. Var der inne en time. Jeg husker jeg gikk, da var jeg så langt ned at jeg husker jeg gikk og tenkte at hvis ikke dette hjelper, så vet jeg ikke helt om dette funker lenger, liksom, om det er noe, om jeg klarer å overleve dette her. Så det var liksom et siste halmstrå. Og en time senere så gikk jeg ut, løftet hendene mot himmelen og jublet. Og etter den timen så har jeg ikke hatt et eneste panikkangstanfall. Og det forandret jo livet mitt totalt. Hva var det han gjorde? Ja, hva var det han gjorde? Jeg begynte å turnere igjen, og jeg begynte å treffe mennesker igjen. Og etter hvert så begynte jeg å fortelle. Jeg er veldig sånn åpen om disse tingene. Så hvert nachspiel, eller hver biltur, eller hver flytur, så kom jeg alltid i snakk med en annen musiker som hadde det på samme måte, for det er jo overalt, ikke sant? Det er jo annen hver fyr bortover, har jo opplevd noe lignende. Så jeg ble han fyr som alltid satt og fortalte, ok, sånn og sånn, nå skal du høre det og det, og sånn, nå gjør vi sånn og sånn. Så ble jeg litt lei av det da, etter hvert. Så jeg tenkte, jeg må lage et nettsted, hvor jeg skriver ned alt det jeg har lært, som jeg kan henvise folk til, rett og slett, og si, sjekk ut den siden, sjekk ut den siden. Så jeg går sammen med da Rolf, som var ekspert på dette her. Han sto for alt det faglige. Jeg fortalte min historie og gjorde det litt sånn lett fortalt, og fortalte om alle de tingene jeg hadde lært da. Den siden eksploderte. Det er tusenvis av mennesker innom hver dag, og jeg får hundrevis av mailer fra folk som sier at den siden har forandret livet deres. Og alt det har ikke jeg tid til å fortelle nå, men alt det kan man jo lese om på panikk.no. Og det handler i korte trekk om kunnskap. Hva er det som skjer? Hva er angst? Så når jeg holder foredrag, så begynner jeg alltid med hva er angst? Hvorfor har kroppen den idiotiske funksjonen angst? Og det vet dere sikkert, hvis dere har studert dette litt, eller hørt litt om det, er at det er jo for å holde oss trygge, ikke sant? Det er lurt å være, eller i gamle dager da, dette er jo gamle instinkter, ikke sant? Som ligger i reptilhjernen, den eldste delen av hjernen, som er utrolig gammel og umoderne, ikke sant? Den er ikke tilpasset dagens forhold, den lille delen der. Så der ligger det noe som sier, mørke er farlig, for der kan det være bjørner, ulver og slanger og alt mulig sånn. Høyder er farlig, for da kan du falle ned. Slanger er farlig, for de kan bite deg. Alle de grunnleggende fobiene der som veldig mange av oss har, edderkopper og også dette med sosial angst, ikke sant? Du må ikke bli utstøtt av gruppen, av stammen, for da kan du dø. Det var realitetene for de som levde for tusenvis og millioner av år siden. Så det er gamle instinkter, men de er da fortsatt. Fordelen, og de basically, de skaper en, hvis jeg ser en hoggorm, eller så før, nå er jeg ikke redd for lenger. Hvis jeg så en hoggorm, så satte amygdala bak her i gang alarmklappen. Boom! Alarm! Fare! Og da skjedde alle disse tingene som dere har beskrevet. Prikking i benet, hjertebank, uvirkelighetsfølelse. Og det er sånne, det som jeg bare opplevde som angst, som noe livsfarlig. Det er skjedde etter. Det er bare kroppen som tror jeg er i fare. Så hjertet banker fortere, sånn at jeg kan løpe unna farene. Det prikker i bena fordi alt blodet trekker seg inn
der hvor det minst farlig hvis man blir bitt I benet for eksempel, så det bedre at blodet samles midt I kroppen. Kroppen blir, hodet blir fylt av endorfiner, sånn at hvis du blir bitt av denne bjørnen, så skal du klare å kjempe videre. Det en bedøvelsesform, men som gjør oss litt sånn skrullete. Vi blir fylt opp med adrenalin, fordi vi skal kunne løpe unna faren, eller kjempe mot denne bjørnen, ikke sant? Og adrenalin, det jo en det jo et rusmiddel, ikke sant, som gjør det også litt sånn tullet og skrullet, og når du plutselig sitter på bussen, og så plutselig skjer alle disse tingene, ikke sant? Hjertet begynner å pumpe fortere, blodet trekker seg sammen, hodet blir fylt av endorfiner og adrenalin, så virker det farlig, det virker skremmende, det virker skummelt. Dette er det vi hater, ikke sant? Det der den kjipe opplevelsen. Men da var det at når jeg lærte dette, når jeg skjønte det, så var det plutselig ikke skummelt lenger. Så kunnskap var det ene. Det andre var at jeg lærte hvordan jeg kunne stoppe det. For dette handler, som noen var inne på, om hyperventilering, om pust, og det lett å stoppe et panikkangstanfall. Det finnes teknikker for det, det består også beskrevet på siden min. I Amerika så vet de dette her veldig godt, fordi de har jobbet mye med det I mye lengre tid enn oss. Der deler de ut en papirpose hvis du har panikkangstanfall. Og puster I papirposen, og kroppen roer seg. I Norge så har vi hatt en overvekt av psykiatere som driver med psykoterapi. Og det har ikke vært så mye eksponeringsterapi, og ikke vært så mye kognitiv terapi. Jeg var heldig som møtte en som drev med kognitiv terapi. Kognitiv, forstå hva det som skjer. Ikke snakke om fortiden. Det kan sikkert være bra å gå til psykoterapi for mange ting, helt sikkert. Men mot panikkangst, så det ikke så veldig effektivt. Da kan du fort bli liggende på den divanen I årevis. Beklager hvis jeg fornærmer noe nå, men hvis man skal ha en effektiv behandling, så få folk tilbake I jobb. Gi folk livsgnisten tilbake og livet tilbake, så det måter som mer effektive. Det kognterapi, som jeg har lært om. De siste tingene jeg også har jobbet mye med som en annen ung psykiater, eksponeringsterapi. Og hva eksponeringsterapi? Jo, det jo å vende seg, vende kroppen, vende den amygdalaen som sitter I reptilhjernen til at disse tingene ikke farlige. Det første jeg gjorde med var slangeskrekk. Fordi etter jeg var blitt kvitt panikkangsten, så tenkte jeg, nå skal jeg fader meg gå løs på alle de der andre redselene jeg har I livet mitt, og alle de som ikke sånn, ikke de ødelegger ikke livet mitt, men de begrenser meg litt. Ikke sant? De gjør det at jeg gruer meg litt til å gå I skogen, jeg gruer meg litt til å gå I mørket, jeg gruer meg litt til å gå på det fjellet, og jeg en eventyristen fyr, så jeg vil jo gjøre alle disse tingene. Så tenkte jeg, nå skal jeg bli kvitt alle de tingene. Og da gjorde vi det da med slange, tok vi først. Og da, kort fortalt, du begynner med at du lærer litt om teorien, og så på time 2, så ser du kanskje på så kanskje du bare snakker om slangen. Og så, hvis du blir redd, så skal vi ta en liten pause, snakke litt om det, kjenner du det nå? Ja, nå kjenner jeg det litt, nå begynner det å gi seg litt, ja, så venter man til det gir seg. Ok, du klar for å snakke litt mer om det nå, eller du klar for å kanskje se på en tegning av slangen? Ja, det kan vi gjøre. Så skjer det kanskje igjen. Og så gjør man det videre med dag 2, så kanskje du ser på bildet av en slange. Og sånn. Og dette synes jeg så skummelt ut før jeg visste hva det var, for jeg tenkte, åja, skal han liksom vifte med en slange opp I ansiktet mitt, og så tro at jeg ikke blir redd av det da. Man gjør det så gradvis, at det faktisk ikke skummelt. Så til slutt av dag 4 så sto jeg da med 2 kveldeslanger rundt halsen og smilte. Så tok jeg høydeskrekk uka etter, og da hadde jeg lært prinsippet, så gjorde jeg selv. Så gikk jeg fra å ikke tørre å gå på tieren til å stå på prekestolen på en uke. Men, og det jo morsomt og digg å vite at det går an å bli kvitt I tingene. Men det som kult at det går an å gjøre det mot angst også. Eksponering mot angst. Og hvordan gjør man det? Jo, man fremprovoserer angstreaksjonen. Disse tingene jeg fortalte om, med hjertebank og med prikking og alt sånt, det kan man ganske lett fremprovosere, og det gjør man selvfølgelig da I sammen med en som kan det. Ved å hyperventilere, eller ved å snurre litt på gulvet, fremkalle svimmelhetssymptomer, holde pusten så lenge at du liksom får litt panikk, sånne ting. Og så roer man ned, så vender man seg til det.
Og så gjør man dette her begynner veldig, veldig gradvis. Veldig, veldig gradvis. Og så til slutt så... Det som skjer, kroppen gidder ikke å reagere mer. Amygdala begynner å skjønne at det er kanskje ikke så farlig om hjertet begynner å banke. Det er kanskje ikke så farlig om jeg får prikker i bena. Det er kanskje ikke så farlig om jeg blir litt sånn svimmel. Og så sakte men sikkert, akkurat som med slangeskrekken, så gidder ikke hjernen å reagere lenger. Og det er så deilig! Så når jeg er nå, hvis jeg er superfyllesjuk da, og hjertet begynner å banke, så bare kikker jeg ned, så bare, kroppen... Ikke prøv å lure meg, liksom. Kroppen gidder liksom ikke hauset seg opp. Så jeg vil bare si, livet mitt da, fra liksom den der bekymrede barndommen, til den der panikkangsten i 20-årene, til nå sakte men sikkert, og bli kvitt alle disse fobiene, og så liksom bli kvitt den der angsten for angsten. Det er fantastisk, og det gjør at livet mitt blir rikere, rikere og bedre hver eneste dag som går. Det er derfor jeg synes det er så gøy å snakke om disse tingene, formidle det, og jeg håper at folk, for jeg vet det er vanskelig å tenke at dette kan hjelpe deg, fordi din smerte er så stor, ikke sant? Din angst er så stor, at det han der rapperen sitter og snakker om, det kan vel ikke hjelpe meg? Men jeg tror det kan det, for vi er mennesker, og vi har en del fellestrekk. Og jeg får så mye mailer fra folk som blir friske av dette, som er tilbake i jobb, som får livet tilbake. Så jeg vil bare oppfordre deg til å søke kunnskap, gjerne på min side eller på andre sider. Jeg tjener ikke noe penger på dette. Det er helt... Jeg gjør det bare fordi jeg synes det er fantastisk å dele dette håpet. Så, ja. Takk så mye, Else. Tiden går ifrån oss, men vi må nästan bara kommentera lite på Aslak. Jannike, blir du lite provocerad utav Aslak? Nej, det gör jag. Jag är väldigt glad på hans vegne att det hjälper. Och jag är helt enig att det hjälper med kunskap, men jag kallar mig själv professor Jans för att jag är 33 år och har läst absolut allt han nämner utan att det har stoppat sånn som jeg har det inni meg. Det er derfor jeg tenker at det er supert at det finnes de som har det sånn som deg. Og så tenker jeg at det er viktig også å fortelle at det finnes de som sitter med samme kunnskap, men som fortsatt ikke får den samme hjelpen ut av det, som meg. Veldig bra, takk så mye. Har Odinar, Lars-Erik og Gunstein, har ni noen ting som ni gjerne vil tillegge til dette? Nei, jeg vil bare kommentere at livet har lært meg veldig godt forskjellen mellom redsel og angst. Når noe har vært alvorlig i mitt liv, og det skjer jo i hvert liv, så fordamper angsten. Vekk. Ja, nei altså. Da kommer ikke angstanfallet. Nei altså, jeg vet hva redsel er. Og, ikke sant, når du har vært på vakt for Norge i noen sammenhenger, så er du redd for at noe skal gå galt. Og da får du ikke angst derfor? Nei, du får ikke angst for det. Du er bare redd for at det skal gå noe galt. Du er opptatt av at du skal gjøre jobben din. Den jobben som ikke noen vet at du gjør. Men som du pinet med kan regne med at du blir gransket for den dagen. Og jeg må bare si det sånn. Og da er det en reell forskjell. Så da jeg skjønte forskjellen mellom, skal vi si, være redd da. Redsel og angst, det har hjulpet veldig mye. Og så må jeg si at alle de fagfolkene jeg har møtt, og jeg har møtt fagfolk da fra 1964 og fram til nå, det er en lang periode, da skal jeg gjennom at det er 54 år, de har holdt seg til her og nå-vurderingene. Ingen av de har skiftet holdning på det. Så det har vært en linje i det, og så jeg skal ikke si noe mer enn det, men jeg har den ydmykhet på dette, at mennesker opplever dette forskjellig. Noen får hjelp lettere enn andre. Noen strever riktig lenge. Men jeg er oppriktig glad når det går bra med noen. Det gjør vi. Ja, det er fint det. Tusen takk. Gunstein og Lars-Erik, vil ni si noen ting? Nei, jeg har lært mye her i kveld og får praktisere det. Ja, jeg opplever, som jeg nevnte kanskje, at min angst har dempet seg godt nå. Det er godt mot alderdommen, og at den er ikke som den var. Men det var veldig upraktisk for meg å være sanger, og være full av angst, og redd for de folka du skulle synge for. Det er upraktisk, altså. Ikke noe. Og måtte snike meg inn i lokalet, jeg torde ikke gå
bakfra og fram til scenen. Jeg måtte gå bak, komme bak bakveggen og møte folk i Augo. Det var liksom min, min måte å overleve på. Så det er ganske upraktisk og angst, vil jeg si. Ja. Og begrensende. Det er mye du unngår, prøver å unngå, og du ser nei til mange ting, invitasjoner som du må si nei til, og orker ikke, ja, ikke sant? Og det er veldig, og da blir du ikke regnet med, vet du. Du blir satt utenfor. Jeg kan ikke spørre han, for han sier jo nei likevel, ikke sant? Altid. Og det er jo noe ved som er veldig upraktisk, altså. Og, ja. Tusen, tusen takk, kjære dere, og tusen takk til publiken som satt lenge idag. Klockan är 10 minuter över 10. Så, jag tänker att vi är ju till stede en liten stund här uppe och att man kan nog komma fram och säga hej till och prata med, om ni orkar det, prata med folk. Så väldigt, väldigt, väldigt kort då, förlov att se en bitteliten historia som avslutning som gör att man kanske förstår den här väldiga, alltså vad man kan kräva av en människa i krisen som är en människa som är som har angst. Och jag tror att ni kanske kan vara med mig på den. Föreställ dig att den som du älskar mest i hela världen ska komma hem klockan 8 till middag och inte gör det. Och man ringer och man får inte svar. Och klockan blir 9. Och klockan blir 9:30. Och man börjar ringa till politiet. Och man börjar att lyssna på radio. Och man börjar att undra vad det är för någonting som har hänt. Och klockan blir 11 och man hör ingenting. Och man har ringt runt till alla kamraterna. Till arbetsplatsen. Till politiet en gång till. Och nu börjar man att ringa sjukhusen. Klockan 11:30 så kommer din bästa väninna på besök. Knackar på dörren. Och så öppnar man dörren och så är man så fullständigt i panik som man bara kan vara. Och så säger väninna så här. Du, ska vi se över det här förslaget som vi ska lägga fram för chefen imorgon? Och så säger hon, jag kan inte göra det. Det kan jag förstås inte göra. Det är fruktansvärt. Därför att det här och det här har hänt. Och så säger väninna så här. Du, ta dig samman. Vi ska lägga fram ett förslag imorgon. Så att du är faktiskt tvungen att sätta dig här och gå igenom det här förslaget med mig. Och jag tror att man är någonstans där när man har sån angst, när man är så rädd. Därför att det som man krävs utav den när folk säger ta dig samman, det är din käraste är borta, finns inte, jag vet inte var de är. Jag tänker på allt annat i hela världen än och vara akkurat där med väninna mig för att gå igenom förslaget till imorgon. Det var en god förklaring som jag hörde från ett barnevärnsbarn en gång som förtalte hur det var att vara barnevärnsbarn och få den till sig. Skärp dig, ta dig samman. Yes. Tusen tack för att ni var med. Och se, ha det bra till Jannike då. Ja, ha det bra Jannike. Ha det bra.